Ok, da prøver vi oss på nummer 3. Og det er spredning langs aksone. Og da husker vi forhåpentligvis at den ledningen som går nedover her er et akson. Ja, som vanlig da, så har jeg på en måte tatt ut en liten bit av aksonet og forstørret det litt her. Den gule streken er cellemembran. Og så må dere legge merke til hvordan elektronene er orientert. Altså, det her er jo da typisk for en celle som er i hvile, ikke sant? Da orienteres negative ioner, så er vel elektroner i sted, det var feil. Det er altså ioner, negative ioner orienteres på innsiden av membranen, og de positive på utsiden. Kjempeviktig. Så, hva er det som skjer? Vi åpner en grønnfarge. Vi åpner altså en natriumkanal. Det er jo det som skjer, ikke sant? Når nerveimpulsen går. Du husker det fra forrige video, håper jeg. Åpner natriumkanalen. Og inn kommer natrium. Og den er pluss. Hva er det som skjer da? Husker dere at det er spennings... Hvis dere husker kurven i dette membranpotensialet, så gikk det fra minus til pluss. Ok, nå har også natrium flommet inn, og natriumionet er jo positivt, og nå blir det også, får vi også en positiv ladning på innsiden. Og se også da at vi får en positiv orientering av ioner langs innsiden av membranen og negative ioner på utsiden. Akkurat motsatt. Og nå er det ikke verre enn at natrium flommer jo nå denne veien med sin positiv ladning, Na+, og det påvirker jo selvfølgelig naboområdet, som gjør at selvfølgelig membranpotensialet går fra minus til pluss, og nye kanaler åpner seg. Og natrium strømmer inn. Og hva skjer nå? Nå vil området forflytte seg, ikke sant? Ok, da tar jeg bort det området her. Sånn. Og så har vi nå forflyttet impulsen bort hit. Det området her, det blir forandret. Da kan dere bruke noen sekunder på å tenke på det. Hvorfor blir det forandret tilbake til den opprinnelige? Jo, det er selvfølgelig fordi at nå begynner kalium begynner jo nå også strømme ut, ikke sant? Det husker dere jo. Kalium strømmer jo ut i etterkant av at natrium strømmer inn. Så her er vi altså på influx enda. Natrium strømmer inn. Området her blir gjort positivt. Og nå er jo selvfølgelig det her blir nå det neste området som blir påvirket. Og her får vi dette området her sånn. Kommer til å gå tilbake igjen til
hvile. Og det gjør det jo fordi at natrium, og det gjør det jo fordi at kalium strømmer ut etter at natriumimpulsen er ferdig. Og da husker dere jo det at kalium er det jo mer av på innsiden. Så når det strømmer ut, så vil det bli mer negativt. Og om ikke så veldig lenge, så vil området ha gjenopptatt sin normale struktur. Og impulsen er ført videre hit. Som nå får en slik orientering. Og sånn beveger impulsen seg. Altså natrium kommer inn, akkurat som har skjedd her. Her har natrium diffundert inn, ikke sant? Og gjort innsiden positiv. Og så i etterkant så vil kalium diffundere ut og gjøre innsiden negativ igjen. Og sånn vil signalet gå nedover aksonet. Men så har vi, som dere sikkert husker, noe som heter myelin. Og det ligger jo, strengt tatt så ligger det jo over hele nerva. Og det har jo som funksjon å gi nerva næring. Men en annen kjempeviktig ting, isolasjon for elektriske impulser. Ja, altså det blå her nå, det heter myelin. Myelin. Det er elektrisk isolerende. Og det er det fordi det sånn der og sånn der, fordi det inneholder fett. Det inneholder mye fett. Det inneholder fett. Så det er ikke så fryktelig mye mer enn at siden det ligger myelin her, så må disse impulsene hoppe over disse avstandene. Vi tar den her sånn da. Så får vi altså Na kommer inn her, natrium. Og så er det altså elektrisk isolert, slik at neste mulighet for å påvirke en ny natriumkanal er her. Så den kan godt si at den hopper bortover tråden. Den gjør på en måte det, for den bruker disse mellomrommene i myelinen hele veien. Sånn. Og her er det en ny natriumkanal som blir påvirket. Natrium kommer inn, gjør det innvendige positivt, påvirker nabokanal, ny reaksjon, og sånn fortsetter det. Og akkurat på samme måte her sånn, så kommer altså, ta en annen farge, så kommer altså kalium og gjenoppretter balansen ved å diffundere ut, og dermed så blir innvendig her nå, det blir negativt igjen. Det går tilbake til hvilepotensialet, som er minus 70. Ja, jeg håper det var litt oppklarende.